Vahid, oğlu Vahid. Nasıl bulut? Nei. Hvorfor kaster du diabloen i hodet ditt? Det var ikke med vilje. Og det er for en apekatt, ass. Ja, det er vi stammer. Vi stammer fra apene. Nei. Jo da, men nei. Jeg har kvart jøgler også. Jeg lurer på hvorfor det. Hva er det der, ja? Gjør opp pinnen. Nice. Veldig nice. Ikke kast den på meg, Jakob. Ikke kast... Ja, men det er vill! Yeah! Jeg tar den tilbake. Åja, du hadde tråden rundt, ja. Nei, jeg hadde ikke det. Kjekkass. Jo, takk. Det går fint. Ja, faen jeg. Skal vi sentre? Ja. Oi, bra! Det var litt høy, kanskje. Bare litt. Jeg er veldig da. 50 meter. Veldig høy. Jeg tenkte du skulle få god tid til å ta inn det. Ja, det var bra. Veldig synkront, da. Var det litt kjedelig å stå og se på den dalen der bor? Pam, pam. Oh, yeah! Tre, fire. Nå ble jeg sint på meg fordi jeg er bedre enn deg. Ja, men han ble skjev. Og du klarer det jo hele tiden. Og det er for mange ganger. Det er for mange ganger, Jakob. Ikke ta meg da, det er ikke... Men det var for mange ganger. Oi, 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 oi! Hva gjorde du, Mathia? Jeg bare vil være litt slem mot deg. Du hører på Jakob, broren min. Ja. Sjekk den her. En, to... Au! Nei, jeg tar tilbake igjen. Ja, og jeg fanget faktisk en grønn. Ja, bra. Mm. Så gir jeg tilbake. Oh, det var en promp. Ja, forresten det var det. Det var en promp. Jeg løper videre, løper videre. Oi, ja, det er til meg. Jeg tar den opp. Heldigvis så tar du ikke igjen. Eller jo. Jo, det gjør jeg. Jeg fikk sånn fortjent sekund. Jeg brant regelen min. Jeg fikk sånn fortjent sekund. Den er vel strengt tatt rosa, den diabloen. Ja. Ja. Nei, vel det. Den er vel det. Den er deilig. Ja, den er deilig. Mm. Ja, den er veldig deilig. Den er nice. Oi, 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 den var litt høy den. Ja. Det er sånn ikke som den grønne som helst da. Blir du svimmel? Oi, ja, ja. Jo, kanskje litt. Au. Ja. Her er det da en klassiker. Boing. Det er da også... Boing. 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 Ja. Trampolina. Ja, den er klassiker. Den alle liker den. Veldig. Og på hånda. Oi. Det er behagelig å ha den på hånda. Er det? Mm. Wow. Yeah. Det er ikke jokse her. Nei. Det er ikke baklengs? Nei. Jo. Jo. Alright. Sånn ville jeg aldri finne på gjort. Jeg vil ta, se sånne triks som det er som er helt sanne. Oi, da gjorde du det. Ja, det stemmer. Ja. Og det er en liten smil fra meg. Hvor høyt var det egentlig? Veldig høyt. Nei, det var bare litt. Nei, veldig. Ja, ja. Ja. Kanskje det. Ja, kanskje det. Ja, det var kanskje svart. Ja, kanskje. Ja. Ja. Ja.